Eyowa gang folkens, kommer til episode 3 av Bak musikken-serien. I dag har vi med ingen andre enn gutta. Raffaello og Robas. Gutta her skal møte en produsent de aldri har møtt før. Produsenten har aldri møtt dem. Du får 3 timer på å lage én låt eller fikse noe heftig. Ser frem til veldig mye her, altså, gutta. Ja, vi gleder oss selv, altså. Shit, ass. Er dere klare, da? Ja, jeg er klar, ass. Men folkens, for at scenen her skal fortsette, gå ned, like og subscribe. Sjekk oss ut på Instagram, TikTok og YouTube. Sjekk ut gutta her. Også ut på TikTok, Spotify og sånt. Alle linkene kommer til å være nede, så ja. Så gutta, jeg har teamet dere åpne. Ingen andre enn brytteren. Yes! Jalia, bro! Rafael? Jalia, hyggelig. Philip? Jalia, hyggelig. Velkommen, velkommen, guys! Jeg skal ikke være i studio. Jeg vil bli surprised av hva de her klarer å mekke. De visste ikke at karen her eksisterte før videoen der, folkens. Så jeg er spent, ass. Vet du hva? Jeg tar opp mobilen min. Så starter vi timeren. Greit? Nå, du blir seriøst, føler jeg. Folkens, 3, 2, 1. 3 timer fra nå. Jeg føler det er alltid greit at vi bare establish ærlighet. Skjønner du, hvis dere ikke fucker med det jeg driver med her, si fra med en gang, så bare scrapper vi det, og så fortsetter vi med videre. Skal jeg bare pulle opp liksom noe som er på, og så ser vi hva som kicker egentlig. Og tenk om det. Føler vi, er vi litt mer sånn up tempo, eller er vi liksom... Sånn tempo, sånn litt sånn at beaten litt hopper, skjønner du? Bom, at vi hører den liksom. Ok, folkens, så nå de er inne i studio rett ved siden av oss. Dere hører sikkert litt av musikken, men jeg og manageren Stian... Dere har sett Stian på kanalen tidligere, ja, og Stian er manageren til gutta her. Så hvis du vil hitte dem opp, sjekk ut mailen hans og Instagramen hans nede i description. Men jeg er spent, ass, bro. Det er også, ass, fy faen. Nei, jeg tror det kommer til å bli kaos, ass. Det er deilig. Bro, jeg håper de koker opp noe bra der, ass. Caraway til hva de gjør nå. Hvordan er det dere skriver og sånt da? Er det sånn dere skriver underveis? Når biten er ferdig, liksom. Ja. Og så bare skriver vi til biten. Ja. Topline først, og så skriver vi. Ja, skriver det flowen og sånt. Ja, skriver flowen og det er typisk. Follow me, guys. Go to the secret room. For å hente en sånn håndmikrofon. Mens jeg er her, big ups til Volk. Så la oss bruke bygdene deres til å filme today's episode. Veldig takknemlig. Yeah, vet da. Først halvtime går, så hei ja. Håper det har kommet frem langt i prosessen. Vi skrev det litt da, vi tror. Ja, ok. Så tenker dere at vi starter rett på med refreng? Jeg tenker vi starter med intro. Ja. Og så introen er en del av refreng på en måte, så det er også på neste refreng. Vi tenker at verset, vi tar en for en bar. Og etter vi har gjort det, så kommer han og tar delen sin. I bridge så tar jeg en del, en veldig litt rolig del. Yeah. Så da flowen forandres helt. Yeah. Og så hopper vi på refrengen. Ja, yeah, ok. Yeah. Det har gått 1 time allerede. Hvordan legger vi an, mann? Ja, det var litt også. Ok. Hvis vi har biten klar, vi mangler bare tekst og topline. Ja, ok. Jeg tror dere burde egentlig hatt mindre tid på dere, altså. Hva skjer her da? Det er med at den som er før deg avslutter litt tidligere. Ja. Så vi må velge enten så må du kjøre med den du har, eller så må den andre. Ha bare suksess som er mine, som Drake ja vi skal shine. Skolen er vakk for meg, fra starten jeg hadde gått lei. Real ones kan hoppe in the ride, mens fake ones blir declined. Det blir jo bare lyriksklir, ass. Det er jeg stresset over. Red flags kommer into the game in this wag. Stekker om kroner, dollars og pounds. Nei, det går ikke opp. Stalker min grind mens jeg tenner. Sick every day på topplisten. Du skal se vårt name making moves on a daily base. Take over shit, no time for play. Hva synes du? Ja, bra, ass. Jeg følte. Ja, ikke sant? Han har bare sult med han. Han har bare blitt ferdig med hvert. Akkurat nå, folkens, så diskuterer vi hva vi skal spise. Altså. Det er det egentlig. Vi er sultne alle sammen her. Det er egentlig han som er mest sulten, men han går rundt og spør alle andre om de er sultne. Det er det. Slik at han kommer til å komme til meg. Jeg kan ta kikta, ass, bro. Han er smart. Du sa det der, ass. En time er igjen. Hvor langt har dere kommet nå? Nå har vi kommet, vi har fått lagt ned vokaler, ferdig med beat, nå er det bare liksom siste finishing touches, you know. Det er bra å høre at dere har kommet langt og kommet bra i gang. Time igjen, jeg kommer tilbake og sjekker innom. Ferdig. Ja, ok, vet du, da mangler vi to vers fra deg, et vers fra deg. Du har sånn
Ja, han er det som bare hører på. Det er bare hard shit hele tiden. Han skal ha med cab over, han setter på hard shit. Det er jo ikke det engang. Hæ? Du hører mye på rap nå. Litt, man. Men jeg vet, man. Brr! Er det en ting jeg hater, det er russesangen. Det er det verste. Du er på fest, du hører bare uts, uts, hele tre timer, brr. Er du klare? Vi er klare, ass. Det er dere som er forsinka. Ja. Er du 100% ferdig? Vi er ferdig med alt. Ok, gutta, vi er ferdig med å matche pizza. Alle gutta her har stappet magen sin med maten også, så ingen er sultne. Man har det, ass. Men først, jeg hørte at de ble ferdig før tida. Mens jeg og manager Stian krigde for å finne pizzaen der. De satt der og chillet den. De ringte aldri bare, bro, vi er ferdige, du kan komme nå. Skal vi bare starte? Ja, starte. The hour time, de toppelsen next in line. Har bare suksess med mine, som Drake er vi skal shine. Skolen er vakk for meg, fra starten jeg hadde gått lei. Real ones kan hoppe in the ride, mens fake ones blir declined. Det var time, det var takeover. Snakke på bands til Range Rover. Så de med var bare kom close up. Rafa Royals takeover. Ja, det var time, spit the rhyme, maybe lie. Rafael på mikken, det en crime. Kom for toppen, det road sign. Flippa en meg ved ordet til dos. Hvem jeg kan gjøre som oss? Vi er young superstars på vei to the tops. Flops for å si, det går ikke opp. Stalker min grind mens jeg sender bags. Om du med, det noe red flags. Kommer into the game med de swags. Stacker og kroner, dollars og pounds. Tenker på racks og music every day på topplisten. Du skal se vårt name, making moves on a daily base. Take over, share no time for play. Ooh, don't hold me down. Ooh, mama gonna be proud. The hour time, the top is next in line. Har bare suksess med mine, som Drake, ja, vi skal shine. Skolen vakk for meg, fra starten jeg aldri gått lei. Real ones kan hoppe in the ride, mens fake ones blir declined. Det var time, det var takeover. Stacket på bands til en Range Rover. Så de med var bare kom close up. Rafa Royals takeover. Ja, det var time. Spit the rhyme, maybe lie. Rafael på mikken, det en grind. Kom for toppen, det road sign. Femmen blir stolt, ja, det mitt mål. Satte på skolen, jeg hadde ikke håp. Musikken smelando, ja, den så dope. Vi snakker kroner mens du snakker broke. Stilen flashy, for klokka på. Musikken test, så vi må bestå. Koster, vi gjør det vi må. Putter inn 100% i hver låt. Ja, du snakker broke, mens vi tjene penger for femmen og flok. Vi kommer for det tog. Don't hold me down. Ooh, mama gonna be proud. The hour time, de topplisten next in line. Har bare suksess med mine, som Drake, ja, vi skal shine. Skolen vakk for meg, fra starten jeg hadde gått lei. Real ones kan hoppe in the ride, mens fake ones blir declined. Det var time, det var takeover. Stacket på bands til Range Rover. Så de med var bare kom close up. Rafa Royals takeover. Ja, det var time. Spit the rhyme, every line. Rafael på mikken, det en crime. Kom for toppen, det road sign. Ok. Damn! Det var 100% ærlig, gutta. Jeg ble surprised, ass. Det er jo sjokka, meg. Vi gir en liten applaus for alle sammen. Det er en applausen der, ass. Klapp på skulderen, 100%. Det jeg likte best med låta her, skal være rummet ærlig. To ting. Beaten, og hvordan gutta var på låta der, ass. Hvordan dere, den back-to-backen dere hadde, var grå. Jeg likte den. Det var liksom det vi ville få fram med tracken også, da. Den der lille, den viben, du vet, den lekenheten mellom den chemistry de to gutta, på en måte. Jeg følte vi fikk det bra til, og det er liksom gutta dritproduktive, liksom. Skriver lyrics sånn, topline sånn, ikke sant? Beaten tok kort tid, don't worry about it. Og gutta, husk, det er ikke prodda 100%, og det er ikke mixa 100%. Så just keep that in mind. Men det høres fortsatt bra, altså. Så det er liksom kvalitet, og jeg synes det var veldig bra gjennomført av alle sammen. Til spørsmålet og svaret vi ventet på hele tida her. Manager Stian, hva mener du? Jeg synes det var, det sjokka meg litt faktisk, hvor bra de klarte det, og hvor fort de klarte det. Mener du noe annet? Jeg er usikker på det, jeg er manager, jeg... Så der var episode 3 av Bak musikken. Sjekk ut de andre episodene.